Velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia. Jeg Guro. Og i dag så vi her med en innkjøpsvideo fra vi var på Nordby og Mossporten. Vi bør vel ikke ha noe sånn nødvendigvis rekkefølge på det. Men vi kan starte med kalenderen vi kjøpte, for utrolig nok så har vi klart å kjøpe 4 stykker. Ja, to av dem er da sjokoladekalendere. De her kjøpte jeg på Godtebiten, eller hva han heter for noe, Godbiten, eller et eller annet sånt, godteributikken på Nordby. De kostet 10 kroner, så jeg kjøpte en til meg, en til Pia og en til kjæresten. Så sjokoladekalender må jo has i jula, særlig nå som jeg er voksen og kan velge selv. I fjor så tror jeg faktisk jeg glemte å åpne innimellom, for jeg synes ikke nødvendigvis den sjokoladen som er inne i er kjempegod. Men det er tradisjon. Ja. Så har vi kjøpt oss en flaks julekalender. Nå føler jeg meg som Helene og Peder, eller en eller annen bestemor. Men det her er da, i hvert fall, en sånn... sånn her har jeg faktisk aldri hatt før. Nei, ikke det. Så vi kan vinne inntil 750.000 til jul. Ja, takk. Hvis de gidder det, så hadde det vært kjempegreit. Så vi får krysse fingrene, og det her er jo da ting som vi kommer til å åpne i Vlogmas. Ja. Den siste er kanskje den jeg er mest excited for, og det er den her. Det er Kix sin adventskalender, eller julekalender. Det er 24 luker, og i hver luke så får du da en liten ting fra Kix. Den kostet 400 kroner, og vi kjøpte den på Kix på Nordby-senteret. Utrolig kult, og vi skal se om vi finner litt flere sånne type kalendere når vi er i London i slutten av november. Vi har veldig lyst til å kjøpe oss NYX-kalenderen, ja, for den virket veldig, veldig spennende. Og gjorde det. Så vi får se hva vi gjør. Men i hvert fall en veldig fin adventskalender der i hvert fall. En annen ting vi kjøpte på Kix når vi var der, var den her. Det er fra L'Oréal Paris, og det er en... Ja. Det er det som ikke sto på, hvis man så på bånden eller noe sånt. Nei. Det står ikke noen navn på dette her, men fargenavnet er 008 I Got A Feeling. Og det er bare en av de typene som er sånn at du skruer av, og så har du den... Jeg kjøpte den her fordi jeg trengte et lilla leppeprodukt til Halloween-kostymen mitt, men den er mer rosa enn han er lilla, for å si det sånn. Så han er jo det. Den er jo ikke lilla i det hele tatt, egentlig. Nei. Men de her er veldig, veldig bra, så det gjør ikke meg noe at jeg ikke kunne bruke den til det jeg hadde tenkt å bruke den til, for at jeg kan bruke den ellers. Ja. På Kapal på Mossporten så kjøpte jeg meg den vesten her. Den er med litt sånn høy hals, og jeg synes den hadde vært veldig fin. Han er ganske lang også, og det likte jeg. Den kostet 150 kroner, for han var satt ned til halv pris. Og den er sikkert kjempefin utenpå en svart tynn genser og en svart tights, eller til Olavbukse også er den veldig fin. Særlig for deg som hodepsi fryser lett. Ja, så fant jeg ut at jeg måtte ha litt tjukkere klær, og hvorfor da ikke en vest, liksom? Jeg kjøpte verdens mykeste morgenkåpe på Kapal. Den her kjøpte jeg på Mossporten. Altså, det er litt vanskelig å vise den dere da, men det er da en sånn fleece morgenkåpe med stjerner på. Altså, jeg klarer ikke, for den føles ikke ut som sånn vanlig fleece, for den føles ut som mykere enn vanlig fleece. Men fleece, jeg tror ikke jeg... Er det ikke fleece, kanskje? Nei. Det er sånn sånn som du kanskje ser i pledd og sånn, men det er, det er så deilig! Og jeg bare, jeg så den, og så har jeg har ønsket meg morgenkoppe ganske lenge. Så jeg tenkte, ja, jeg prøver den. Og så passet den, for jeg har et problem med det at jeg ikke alltid morgenkoppene klarer å gå helt rundt meg da. Men det gjorde den her, så jeg bare, ok, jeg kan ikke gå fra den. Jeg kan ikke kjøpe den, jeg må kjøpe den. Og Kino Guro bare, Så han kostet 399, og det synes jeg faktisk ikke er så gæren pris. Så da har jeg morgenkoppe med stjerner! Jeg kjøpte meg også en ny, sånn bare helt vanlig svart tights. Det her er det jeg bruker hver eneste dag hele tiden, så jeg trengte en ny igjen. Og så siden det er nå blitt årstida, så jeg har en sånn rar greie om at vinteren så går jeg litt bananas med luer og votter og handsker og sånn. Jeg fant det settet her. Det er da lue og votter i samme type, og det er utrolig mykt, men jeg synes de fargene her var så fine. Det er sånn den svarte, hvite og grå som bare går i hverandre. Jeg synes det var utrolig fint. Så jeg bare, ja, vi kan jo kjøpe det også.
Så var vi innom, eller vi var innom New Yorker på Nordbysenteret, hvor jeg fikk meg en genser. Den ser sånn ut. Litt sånn høy hals, men så har den sånn bare skuldre-type ting. Jeg vet ikke om det syns engang, jeg. Nei, men i hvert fall, det er sånn, altså, her går liksom halsen, ikke sant? Så er det skulderen, og så er det sånn gap, sånn at armene dine syns, og så er det lange armer. Den var veldig fin på, og jeg har blitt veldig glad i sånn type genser. Altså, jeg er ikke en sånn person som liker å vise så mye hud, men armene, det går fint. Så toppen av skuldrene, den kan du vise fram. Ja, risky. Men det blir risky, det er risky. Å ja, risky. Jeg kan være litt risky også. Jeg kan bli forkjølet av å vise så mye hud. Men i hvert fall, den er veldig tjukk og deilig. Så den var jeg veldig fornøyd med. Neste tingen var det jeg som fant. Ja, så kom, mens jeg sto i prøverommet, så kom Pia løpende med en jakke jeg måtte prøve. Og det er jeg veldig glad for, fordi at, som sagt, så fryser jeg lett og må ha jakker. Men den her var utrolig fin, utrolig tjukk og deilig, og har da fora inni hetta, og rundt, eller langs kanten her. Det er lommer, og nei, den var i hvert fall veldig deilig å ha på seg. Og også veldig fin på deg. Ja. Og den kostet 2,99, og det er i størrelse S, gymfag. Blir alltid glad. For første gang så har jeg også handlet på New Yorker, og jeg begynte da med at jeg så de her toalettmappene her. Den svarte er til Guro, og den rosa er til meg. Thank you! Og det, tingen var at for det første så er det en utrolig fin størrelse på dem, de er veldig svære, så det er plass til mye. Lukter jeg London toalettmappa? Ja. Det var det jeg tenkte da. De kostet 59 kroner stykke, men jeg likte også motivet på dem, for de var liksom sånne litt sånn store tegninger på dem, og det likte jeg veldig godt. Og så kjøpte jeg meg et skjerf. Jeg synes de fargene på det skjerfet her var utrolig fint, og så er det sånn ordentlig stort sånn pakk inn, det er vinteren, jeg fryser skjerf. Og det liker vi. Sånn. Og så kjøpte jeg meg selvfølgelig en lue. Jeg kjøpte den her før jeg kjøpte det på Kapal, da, men det her er litt bare en sånn vanlig grå lue. Som igjen, jeg kan ha på når jeg fryser. Vi var innom en sånn shampoo-butikk, kan vi gjøre det. Ja, den heter Lyko, tror jeg. Eller Lyko, eller... Ja, uansett. Der hadde de hårprodukter fra Maria Nila, og det er et produkt, eller ikke et produkt, men en... Et merke som jeg har oppdaget gjennom Glossybox, så vi har fått noen sånn heat protectant spray derfra, som jeg elsker. Så når jeg så at de her var på tilbud, så slang jeg dem med. Det er en... shampoo? Ja, ikke sant? En repair shampoo. Og så er det også en rapid detangler, som da er en sånn balsam spray. Og det bruker jeg hver gang jeg har dusjet, fordi håret mitt floker seg veldig lett. Og de kostet 69 kroner stykke, og jeg fant ut at de er veldig fornøyd med den sprayen som vi har fått i glosseboksen, så da tenkte jeg at da blir jeg sikkert fornøyd med de to der også. Jeg kjøpte meg en shampoo på samme butikken. Dette er bare den Matrix Total Repair So Long Damage shampooen som jeg bruker for øyeblikket, og som er min absolutt favoritt shampoo. Jeg tror ikke jeg kommer noen gang til å få nok av den shampooen her, så jeg lurer på om den her skal stå på ønskelista mi til jul også, bare sånn at jeg kan ha shampoo. Ved kassa så ble jeg selvfølgelig sagt inn, fordi at det står jo alltid de sånne småting, og de hadde et sånn, ja det var jo fem, nei jeg tror det var et eller annet sted mellom 6 og 10 forskjellige varianter av den lipglossen her. Det her er Hurra Orange Lip Balm, for vi tok i appelsinsmak, eller lukt, eller hva man skal kalle det, begge to. Men de hadde blant annet i lakris, sitron, jeg tror det var en vanilje der, det var noen green tea-greier, tror jeg. Ja, det står i hvert fall premium, organic, vegan and raw ingredients. Så det her er en leppomade for alle, alt jeg får si. Jeg vet at de også hadde sjokoladesmak der, eller sjokoladelukt, eller hva jeg skal kalle det. Men jeg likte den her. Jeg elsker jo apelsinlukt på sånn som duftlys og alt sånn. De skal ha det, at den smakte jo virkelig apelsin i hvert fall. Men han var veldig deilig å ha på leppene. We like it! Score! På Hense & Mauritz på Norby så fant jeg meg en ganske fin bukse. Den kommer ikke fram ordentlig på kamera, men det er i hvert fall en mørk grå
tights, men samtidig så har han liksom disse sømmene, så det ser ut som det er en sånn der presset bukse, liksom. Den ser ut som en ordentlig bukse. Så jeg fant ut at det her kunne bli litt sånn mer sånn fin tightsen. Og så fant jeg også den her. Det her er Schwarzkopf Got to be Guardian Angel Heat Protectant Spray. Det her er jo vært meg og Pia sin favoritt sånn kjempelenge. Mm-hmm. Den var på tilbud til 49 kroner, så jeg kjøpte to stykker. Den ene står hos kjæresten, så den kan jeg ikke vise frem. Men i hvert fall 49 kroner, det er ganske bra pris på den, for den pleier å koste sånn oppimot 80-90 kroner, tror jeg. Ja. Eller spørs hvor du kjøper den, men 50 kroner, sush, da tok jeg med meg to. På Hennes & Mauritz så fant jeg to av de Sally Hansen Miracle Gel fargene på tilbud til 50 kroner stykket. Det her første er Red Eye, som bare da er en klassisk rød som jeg elsker. Og så er det en Terra Coppa, som jeg tenkte at kan være en sånn fin julefarge, for det er en litt sånn rose gold komberfargetype med en del glitter i. Og så jeg kjøper alltid de fargene her når jeg finner dem på tilbud, fordi at de er ganske dyre ellers. De tre andre tingene jeg kjøpte meg på Hennes & Mauritz var til Halloween-kostyme. Det første er to av disse Eye Color To Go. Ja, er to lilla farger. Den her er ganske sånn lilla, mens den her var litt mer sånn mørk, nesten litt sånn mørk-grå type ting. Jeg brukte begge to på Halloween, eller til Halloween-festen våres. Og det her er nok ikke noe jeg kommer til å bruke alene, men jeg tror jeg kan få brukt for dem selv om det ikke er til et kostyme, så det gjør jo ikke noe. Og så kjøpte jeg også da en av de High Impact Eye Color, og det her er i fargen Award Season. Den her var så utrolig fin. I går så hadde jeg en over den lilla fargen, som jeg kaller den. Og det her, altså han var så utrolig fin, og jeg tror det at, altså han kommer ikke helt fram sånn som han så ut på øyet mitt. Fordi at han ser veldig lys lilla ut med en del glitter i. Og han var glitterete, men han var ikke helt sånn som han ser ut her. Okay. Hvis ikke det er fordi at jeg la han opp på den lilla, men det her er absolutt noe jeg kommer til å få brukt for, selv om det ikke er noe Halloween-kostyme. På Hennes & Mauritz på Mosseporten så fant jeg meg også noen greier. Den første jeg kjøpte var den her, den kostet 50 kroner. Det er en herre-t-skjorte som jeg har tenkt å bruke som pysj. Og da, til 50 kroner, tenkte jeg at det passer veldig fint, pluss at jeg kjøpte den i L, noe som forhåpentligvis kommer til å bli ganske stort på meg, sånn at han blir litt sånn koset å gå med. Og så kjøpte jeg meg en genser som jeg så første gang jeg var på Mosseporten sammen med kjæresten på onsdag, vel? Ja, jeg tror det var på onsdag. Men så kjøpte jeg den ikke, og så gikk jeg tilbake og så på den en gang til på fredag, og jeg bare, han er så fin. Og det er sånn veldig typisk meg, den er mørkblå, og så er det sånn snøring i halsen foran her. Og jeg bare synes den fargen her er helt nydelig, og den kommer til å gå veldig fint til den buksa som jeg kjøpte meg på Norrby. Så da har jeg et helt antrekk der, det er veldig kjekt. På Norrby så var vi innom DVD-butikken, jeg husker ikke hva den heter engang, men der fant jeg to filmer. Vi gikk innom fordi jeg skulle sjekke om de hadde fått Scorpion sesong 2, men jeg skulle lært av i fjor at den kommer sent her, så jeg får kjøpe den når vi er i London. Men da hadde det kommet en del filmer på DVD av de som har gått i det siste. Første jeg kjøpte var Teenage Mutant Ninja Turtles Out of the Shadows. Jeg skal innrømme det at jeg har ikke sett film 1, og jeg har ikke noe særlig forhold til de type filmene her i det hele tatt, men Steven Amell spiller her, og han er liksom bare en av de kjekkeste mannfolkene jeg vet om, og jeg er veldig stor fan av The Arrow. Hvorfor sier jeg det? Han heter det The Arrow, eller nei, bare Arrow? Han heter bare Arrow. Ja, så jeg er stor fan av Arrow og The Arrow. Men anyway, jeg er veldig stor fan av seriene hans og han, så jeg hadde lyst til å se den filmen her siden han spiller der. Og film nummer to er Now You See Me 2, You Haven't Seen Anything Yet. Det her, jeg har sett første filmen. Og den er kjempebra. Jeg synes den er dritbra. Folka spiller jo utrolig bra inn. Jeg merker at jeg synes det er litt rart at han står forrest, jeg vet ikke hvorfor. Jesse Eisenberg er en av favorittskuespillerne mine, for han er genial uansett hva han gjør. Men i den filmen her så spiller Daniel Radcliffe. Og for dere som har fulgt med en stund, så vet dere liksom Wash og Harry Potter og alt det greiene der. Pluss at jeg er litt sånn, for at jeg tror Daniel Radcliffe ikke nødvendig spiller veldig snill i den filmen her. Og det er på tide å se en som noe annet enn bare liksom
Harry Potter og altså han har jo spilt i veldig mye annet etter Harry Potter også, men å se han spille litt på den slemme stinga skal bli veldig interessant, så da måtte vi jo ha den. Den siste butikken vi var innom var Panduro på Nordby. Og på Panduro så ble det en del sånn juleinnkjøp egentlig. Ja. Vi kjøpte litt sånn til og fra lapper, veldig søte. Vi kjøpte en sånn pepperkakeform, kakeform ting som er firma, som er formet som en snømann. Great. Så kjøpte vi også de tre pepperkakeformene her. Det er et juletre, snøfnugg og en pepperkakemann. Åh! Pluss at jeg fikk meg en måleskjel! Se så fine! Jeg hadde visst at det skulle skje. Det er da metallskjel, men så har de sånn silikon... Det er plastikk. Plastikk-tupper. Jeg vet ikke hvordan jeg skal kalle det. Og du hadde jo ikke noen sånne. Nei, ikke akkurat sånn som det her. Så det var grunn nok. Siste vi skal vise frem er det bladet her. Det kjøpte jeg på Narvesen på Mossporten. HR-studio 820 herlige høststiler. Jeg tror det er svensk, ja. Men jeg skal prøve å få klippet meg enten nå i november eller i desember. Så derfor så vil jeg ha et blad bare for å se gjennom og kanskje jeg får litt inspirasjon. For jeg har egentlig litt lyst til å klippe lugg. Men jeg må se om jeg finner en frisyre som jeg liker. Men jeg skal i hvert fall helt klart tilbake til Sara og klippe meg der. Hun har nå startet i en annen salong, så da får vi teste det. Men jeg skal i hvert fall tilbake til Sara, for jeg var så fornøyd etter forrige gang at jeg har ikke lyst til å gå til noen andre. Det var det vi kjøpte på de to shoppingturene, som vi kan kalle det. Tusen takk for at dere så på. Vi håper dere har en flott dag, og så snakkes vi i morgen. Ha det!